La meg få se på papirene dine. Er du for å være offiser? Ja, trenger info å komme forbi. Få se papirene. Du må ta papirene. Jeg har det inne i rommet. Her er det. For å forsørge oss. Og drar du til fester? Ja, jeg er sliten. Bare dropp det nå. Hva? Du er sliten av fest? Bare la meg gå og sove. Sove nå? Det er krig, gutter, skjære deg. Det er ikke noe å sove nå. Tror du jeg er dum, eller? Men jeg er sliten. Jeg har lyst til å gå og sove nå. Det er krig. Det er ikke noe å sove. Du skal ut og krig. Ro deg ned. Det er å gå på rommet mitt. Hva kan du gjøre det for deg? Er det noe jeg skal gjøre, da? Gå ut, gjør noe. Gjør det du står for. Det er jo krig. Du må jo være det på dette landet her. Jeg har gjort det jeg skal. Mamma, jeg er glad i deg. Bare gå og gjem deg. Gå og gjem deg.